I dag er det informasjon andre. Samme 20 da. For først tar vi 20,20 respiskudd. Og egentlig videre da bytter inn sånt. Nå måtte vi lov da opp. Hvis du holder denne tryggeren her, og så drar den opp. Men det knirker veldig. Så er det sånn, vi kan bare putte skudd i, hvis det er fullt. Bare tar den ned og skyter. Jeg burde skifte batterier. Sorry. Jeg burde egentlig skifte batterier, men det kan jeg gjøre senere. Egentlig bare gå og trykke den sånn. Så kan du holde den inne. Det er dårlig, ja. Ja, jeg burde skifte batterier. For å ta batterier i, så trenger jeg veldig liten skruddrekker. Ikke 3 små batterier. Så er det enkelt, så ses igjen nå. Ha det.